Hei alle sammen der ute i den store vide verden, alle 26.000 følgere her på Kens Kontrapunkt, forfatterbloggen, som sender live i dag fra Litteraturhuset her i Oslo. For i dag skal vi snakke om norsk korrupsjon og boken «Det blåøyde rike» av Vito Scheck og Eva Joly. Og denne boken har jo vært mye oppstyr rundt, men ikke nok. Og jeg kjøpte den på Nordli for 349 kroner, og har lest den, gått gjennom den, og har vel noen kommentarer, har noen innspill. Fordi denne boken er veldig god, og så har den noen mangler. Så det blir en slags bokanmeldelse, og siden jeg er forfatter, og dette er en forfatterblogg, så synes jeg det var liksom betimelig å gjøre det sånn. Det har vært stille fra meg litt, for det har vært sykemeldt litt, men ferdig med det. Så nå er vi i gang igjen, altså. Så, ja. Denne boken heter altså «Det blåøyde rike og norske tillitspatologier». Og tillitspatologier er et veldig morsomt ord. Jeg liker det. Fordi nordmenn er altså så tillitsfulle, og vi har et tillitssamfunn som dessverre ikke er helt tilpasset den virkeligheten vi lever i dag. Det var bra på 70-tallet, det var bra på 80-tallet, det var sikkert bra på 60-tallet også, men kanskje det var bra på 90-tallet, kanskje 2000-tallet, men i dag så har nok verden trengt seg på å løpe litt fra oss, fordi et annet ord for tillit, vi har et annet ord for tillit, og det er for eksempel naivitet, eller ja, blåøyd eller sånne ting. Så vi skal gå gjennom denne boken litt, og så skal vi snakke litt om liksom, Eva Joly er jo ganske kjent. Hun var jo den norske korrupsjonsjegeren som liksom skulle avsløre korrupsjon i Norge, og så mer eller mindre ut og rømme tilbake til Frankrike, hvor det er vanlig korrupsjon, mens i Norge, den korrupsjonen her, den er ikke som den er i andre land. Det er ikke små, det er ikke kofferter med små umerkede sedler. Det foregår ikke på den der måten man tenker korrupsjon. Norsk korrupsjon handler om vennetjenester, kamerater, slektinger, gjentjenester. Jeg hjelper deg, så hjelper du meg. Hvis, altså, jeg har en fetter som trenger en jobb, og hvis han får en jobb, så får du låne hytta mi. Og litt, altså, den alle kjenner til hvordan normen er. Ikke sant? Det er liksom, jeg hjelper deg, du hjelper meg. Det er sånn hyggelig. Problemet er at dette har sneket seg inn i næringslivet, og enda mer farlig, det er at næringslivet har sneket seg inn i det offentlige Norge. Og dette offentlige, private samarbeidet som nå foregår, det er nå kommet til et nivå hvor man ikke lenger kan se forskjell på hvem som er politiker og hvem som er profitør. Jonas Gahr Støre er jo en kapitalist. Vestre er en kapitalist, kommer fra en familiebedrift. Altså, veldig mange av de som sitter i regjeringen på Stortinget nå, det er jo folk som egentlig er bedriftsinteresser. Mens på den andre siden, Åslaug Haga, som har drevet Senterpartiet og vært sjef for Senterpartiet, har nå gått over i det private næringslivet og er lobbyist for vindkraftbransjen. Og alle kjenner alle, og alle låner hytta til hverandre, og alle er på familieselskaper og middagsselskaper, og alle har det fint. Og i midten, der står du. Eller rett og slett på bånd, der står du, fordi dette nærmer seg et litt sånn adelskap. Og det adelskapet som styrer Norge, det er en litt grann lukka loge. Det er en slags sånn loge, sånn, det er nesten sånn en frimureloge, hvor alle kjenner alle, og alle er litt sånn hyggelige, og alle er litt venner, og så er det de på utsida som, ja, får ikke være med. Så det er en ganske bekymringsverdig samfunnsutvikling, mens de som selvfølgelig tjener penger på det og sitter på toppen, de synes jo dette er helt knall. Men som alltid med adelskap, det sitter, flertallet sitter på bånd og må betale for alt sammen, og det er ikke så hyggelig. Vito Scheck er jo polsk-isnorsk kunsthistoriker og skjønnlitterær forfatter.
Og hun leder det Arne Næss-program on Global Justice and Environment ved Senter for Utvikling og Miljø. Det så mye fine titler, vet du. Mens Eva Joly da fransk journalist og politiker, særlig kjent for sitt antikorrupsjonsarbeid og miljøengasjement. Vi kommer tilbake til det. Fin bok. Og de takker da Faglitterær Forfatterforening, NFFO, der jeg medlem. En norsk faglitterær forfatterforening og oversetter greier. Sånn holder det oppe I etasjen her sånn. Og de har, disse fikk penger av dem. Jeg har skrevet 6 bøker og aldri fått en krone. Fordi jeg nok ikke helt politisk korrekt. Så. Også selvfølgelig fritt ord. Jeg har ikke fått en krone derfra heller. Så. Den starter liksom med kapittel 1, og så det tillitssamfunnet på tiltalebenken. Og i denne boken, den liksom går gjennom noen kapitler. Tillitssamfunnet på tiltalebenken, det oljefond og Per Gynt-syndromet, og så det Equinors vekst og fall, og så det Askeladdens nederlag, og norsk fredsmisjon, Terje Lørensen-Larsen, evangelium. Og den omtaler tillitssamfunnet I Norge på en veldig bra måte. Problemet med denne boken at den snakker ingenting om fremtiden eller nåtiden. Den opptatt av skandaler og problematikk rundt for mye tillit til norsk politikk I fortid. Men I nåtid så gir den få svar. Så den som liksom kjøper denne boken og venter på at det skal komme noen grove avsløringer eller noen grove beskyldninger om korrupsjon eller snusk inn, de blir skuffet. Men absolutt lesverdig, fortlest og kjaptlest. Og det starter liksom, jeg skal lese litt grann fra denne boken, fordi dette faktisk ganske interessant. Det finnes I midlertid andre mer subtile utfordringer til tillitsrepublikken som stammer fra hjertet og sinnets vaner for å parafrisere Alex de Tocqueville. I den nå stort sett glemte studien March of the Folly fra 1984 viste Barbara Tuchman hvordan jakten på en politisk kurs som I strid med velgernes og statens interesser hadde vært et universelt trekk ved menneskeheten fra Peloponneskrigen til Vietnamkrigen. Ok? Det ganske... Altså bare der får du en referanse som faktisk ganske interessant. The March of the Folly. Det universal trekk, altså det I strid med velgernes og statens interesser, og de går igjen hele tiden. Mennesker har alltid fortsatt å ture fram selv når de tar feil, som om de var omgitt av et slags Merlin med magiske krefter. Et hvert vellykket samfunn effektivt og motstandsdyktig. Helt til det begynner å størkne på grunn av maktbegjær, arroganse, selvrettferdig idioti eller endringsvegring. Og akkurat dette litt interessant, fordi de som har følt podcastene mine, nå, du kan følge dem nå på YouTube. Nå ligger podcastet, jeg vil gjerne at du melder deg som abonnent på YouTube, fordi der kommer alle podcastene mine nå etter hvert, og det begynner å bli ganske mange filmer, det nærmer seg 100. Og der snakker jeg stadig om at klimasaken og mye annet I norsk politikk, det handler ikke egentlig om politikk eller realiteter. Det handler om å tilrane seg og tilegne seg makt, penger og prestisje. Fordi det det som driver mennesket. Det den indre drivkraft I mennesker. Ikke nødvendigvis mennesker vi liker å sammenligne oss med, men hos mange mennesker. Og her sier altså denne boken at ja, det maktbegjær, arroganse, selvrettferdig idioti og endringsvegring. Endringsvegring har vi ikke I Norge. Fordi Norge inne I en endringsstorm som nesten uten sidestykke I historien. Alt skal endres så fort som mulig. Under forutsetningen at all endring til det bedre. Men vent litt. All endring ikke til det bedre. Det er ikke innlysende at selv om man endrer på noe, så blir ting bedre. Det første man må gjøre når man skal drive med endringsprosesser, å spørre seg, hva det som fungerer? Og hva skal vi bevare? Men det var det ingen I Norge som gjorde. Her skal det bare endres for endringens skyld. Og det kommer sikkert å gå kjempebra. Ja da. De viser hvordan destruktive, konkrete, menneskelige aktører kan være gjennom ønsketenking,
dovenskap, feighet, konformitet, likegyldighet, avvisning, avbevis, sterk ensidighet, naivitet, rigiditet, arroganse eller ren og skjær idioti. Og når man leser dette her sånn, så tenker man, Vitosjek og Joly, de har jo gått, de går jo rett løs på klimasaken. For den er jo drevet av ønsketenking, dovenskap, feighet, konformitet, ikke minst, likegyldighet, avvisning av bevis og empiriske bevis, altså fungerer vindkraft? Nei, det gjør ikke det. Det får jo ikke til å fungere som det skal. Sterk ensidighet. Åh. Mange spør, hvorfor ikke du, Kent, hvorfor ikke du på, hvorfor ikke du på, på debatten på, på NRK? Fordi NRK vil ikke ha noen debatt. Det er ikke, altså de innførte sitt nullpunkt i 2019. Du kan se filmen om NRK som ligger på YouTube, den også. De innførte et nullpunkt mot falsk balanse i klimasaker i 2019. Og det har jo i og for seg vært sånn også i innvandringsdebatten, så har det jo også vært sånn at det har vært en ensidighet. Det er sånn lite muligheter for å slippe til, og hvis man slipper til, så blir man gjort til klovn eller gjort til fiende av samfunnet og menneskeheten. Det samme med i og for seg covid. Også veldig ensidig. Så ønsketenking, dovenskap, feighet, konformitet, likegyldighet, avvisning av bevis, sterk ensidighet, naivitet, rigiditet og arroganse. Og når det kommer til arroganse og Arbeiderpartiets vedtak i, om Melkeøya, ja, så er det nesten ikke til å fatte. Eller er det korrupsjon? Får regjeringen betalt av vindkraftindustrien for å gjennomføre dette? For det finnes nesten ingen annen logisk forklaring. Men det står det ingenting her sånn. Den første måten dreier seg om et spontan, bløyd og tankeløs tillit som stammer fra ueksomhet eller inngrodde autopilotvaner. Så, og så fortsetter de på side 33. Trenger Norge en tillitsreform? Og det tar dem opp noe som er veldig, veldig pussig. Og det var i 17. januar 2023, kunne man se monumentale lysbokstaver skinne fra vinduer i en blokk i det ikoniske Økernsenter i Oslo fra 1969. Bokstavene dannet et gigantisk strålende ord. Tillit. Tillit. Av kunstneren Lars Ramberg. Så ikke glem tilliten. Tillit er viktig, altså. Og ikke nok med det, i sentrum av denne agendaen, så går vi tilbake til oktober 2021. Da Jonas Gahr Støres nye regjering, bestående av Arbeiderpartiet og Senterpartiet, presenterer en verdiforankret versjon av et fornyet sosialdemokrati, det såkalte Hurdalsplattformen. Ikke bare skulle de, nå skal de fornye. Ja, så her skal det bli endring. Og en av de mest slående aspekter ved denne visjonen var noe jeg også funderte over, og det var altså et behov for en tillitsreform i offentlig sektor. En tillitsreform? Så, ja, fordi folk begynner å bli protestere, vet du, folk begynner å bli vanskelige. Folk begynner å se at det offentlige kanskje ikke alltid gjør det beste og det smarteste for dem, men heller gjør det smarteste for eliten og de som styrer. Og da er jo selvfølgelig det store spørsmålet, kan vi ha tillit til de offentlige instansene? Ja, men Jonas Gahr Støre, det er klart staten kan ikke gjøre noe feil. Så da må vi ha en tillitsreform, og det i et land som altså har et av de høyeste tillitsverdier i hele verden. Så høy tillit at man også skriver en bok om det, fordi det er en fare for korrupsjon hvis man har for mye tillit. Og for naiv, blåøyd tro på myndigheter, staten, offentlighetspersoner, kjendiser, media, og så videre, og så videre. Og det var jo dette Støre merket, at nå går det litt grann, folk stoler ikke helt på politikerne lenger, så da må man tillitsreform. Det er veldig, veldig pussig, altså. Veldig merkelig. Hvordan skal du få til det? Hvordan får du til en tillitsreform? Hei, nå må dere ha tillit til meg, liksom. Kan jeg få betalt for det, eller liksom sånn, gi meg penger, så vil jeg ha tillit til det. Støre, hva er greia? Hvordan gjør du dette, Støre? Hvordan sørger du for det? Ikke vet jeg. Sørge for at du ikke bruker skattepengene mine på sludder og gir dem bort til utlandet, eller bygger sykkelstier i vinterland, eller tror du det gir meg tillit? At du skal elektrifisere Melkeøya, er det liksom sånn, er det tillitsskap? Nei, det er ikke det. Jeg skal gå litt grann videre her, sånn.
til side 73. Som sagt, nå driver hun denne boken, den går, den litt grann opptatt av ting som skjedde før. Og den går altså og sier noe om Hugo Chávez populistiske revolusjon I Venezuela. Var avhengig av El Presidente kunne ta for seg av landets oljerikdom og kaste folket sitt ut I armod. Altså, her skinner det gjennom et lite problem med denne boken, og det at begge disse to som skrev denne boken jo, hva skal vi si, salongsosialister. De mener de riktige tingene. De vil jo ikke gå utenfor, og de blir kastet ut og ikke få penger fra NFFO og Fritor. For det må du må holde deg innenfor liksom, visse rammer for å få støtte I Norge. Og det gjør det ikke. Altså, fordi Hugo Chávez, dette var jo ikke for å ta for seg lands oljeruk og kaste folket ut I fattigdom. Hugo Chávez hadde en reform av landet sitt som var kommunistisk. Det var sosialisme han ville innføre. Kommunisme, sosialisme, dyp blodrød sosialisme og lovet alle menneskene, som sosialister alltid gjør og kommunister alltid gjør, at hvis du bare hører på meg og stemmer på meg, så kommer alle sammen til å bli mye rikere. Og det gikk jo på trynet. Men det står ikke her, og det litt grann, det en svakhet ved denne boken. Den ikke helt objektiv, og det ikke så bra. Vitenskapelige beviser, og så står det også her sånn at vitenskapelige beviser for oljens påvirkning på planeten gjør at det nå blir tatt for gitt en utfasing av oljeproduksjonen av eneste måten å få slutt på det langsomme kollektive selvmordet I dårskapens tidsalder, står det. Vi tar det en gang til. Vitenskapelige beviser for oljens påvirkning gjør at vi nå blir tatt for gitt at utfasing av oljeproduksjonen eneste måten å få slutt på det langsomme kollektive selvmordet. Ja, men det blir ikke tatt for gitt. Fordi utfasing av olje ikke mulig. Du skjønner det, at disse folka her, de forstår ikke forskjell på energi og råvare. Oljen ikke energi. Det råvare. Det den viktigste råvaren for å produsere absolutt alt du har på deg. Alt som rundt I stua din nå. Alt som på jobben din. Olje danner grunnlaget også for all maten du spiser, nemlig gjennom kunstgjødsel og diesel, som transporterer og driver med jordbruk, sånn at du kan ikke lage noe av energi enn av strøm. Du kan ikke lage en mobiltelefon. Du kan lade mobiltelefonen og batteribilen din, men du kan ikke lage den av strøm. Du må lage den av olje og gass, kjøl eller hydrokarboner. Og dette skjemmer denne boken ganske mye, denne politiske korrektheten, som den er litt rosa-røde politiske korrektheten som alltid liksom skinner gjennom. Ja, vi helt enige liksom. Vitenskapelige beviser, altså, det vitenskapelig bevist at uten oljen og uten den energien og den råvaren, så hadde vi fortsatt vært I steinalderen. Altså, vi hadde ikke vært noen industriell revolusjon, vi hadde fortsatt levd på 1300-tallet. Okay? Og dette vitenskapelig bevis, sånn at her skjemmer man egentlig ut sitt eget bokverk. Det litt synd. Men det ingen forkleinelse fra boken som helhet. Den er viktig, og den lesverdig. Og så går det til Transocean-saken, en sak som veldig få ikke husker. Men altså, hvis du over 50, så husker du sikkert Transocean-saken, men neppe noen andre. Og Transocean var en stor skandale. Noen drev med skattesnitteri, og det tok 1000 år før, med rettssystemer og advokater, før de fant ut at det ble frikjent. Det omtrent I det området der. For oss Transocean-saken emblematisk fordi den avslører norske tillitspatologier I en stat som blir mer og mer et gissel for globale finansregimer. Ja. Jo da, det finnes belegg for at norske skattesystemet fungerer relativt godt, ikke minst fordi det baserer seg på høy grad av tillit til norske borgere. Men et gissel for globale, altså tillitspatologier I en stat som mer og mer gissel for globale finansregimer, det en veldig interessant setning, fordi det jo nettopp det som skjer I Fosen-saken, I Melkeøya-saken, I Acer-saken, og så videre. Men det nevner man ikke her. Man kobler ikke åpenbare gode observasjoner, og så trekker man ikke linjene
fram til og trekker ikke de sammenhengene som leseren egentlig blir sittende med et stort spørsmål. Okay? Fordi det finnes ikke tvil at globale finansregimer nå mer og mer tar over styringen av Norge og, det, og styringen av politikerne. Så ja. Så går vi videre til side 128. Millionene som forsvant ved hjelp av oppfinnsomme skatteunndragelser som millionene som ble fisket ut av norske skattebetalers lunger, bevisene vitner om et dobbelt uoppklart eller selv halvoppklarte skandaler. Og her snakker man om, det vel Terje Rød Larsen man snakker om, Terje Rød Larsen, den fantastiske Terje Rød Larsen som gikk opp, egentlig opp I stratosfæren, og det selvfølgelig mange på 30 år som ikke husker Terje Rød Larsen engang, men la oss si det sånn, han var en stat I staten, han var nesten like stor som Gro, og gikk på trynet. Og underveis I sin karriere for å vokse større og større, så gjorde Terje Rød Larsen akkurat det samme som veldig mange andre norske politiske topper. De går fra skandale til skandale, og likevel så blir de tilgitt og tilgitt. Fiskeriprodektet Fideco fra 1984 til 1992, hvor Rød Larsen var markedsdirektør, skulle skape en renaissance og hundrevis av arbeidsplasser. Har dere hørt om det før? Hundrevis av arbeidsplasser blir lovet. Dette var det altså I 1984 til 1992. I Nord-Norge skulle det blitt hundrevis av arbeidsplasser. Men renessansen ble en barokkflopp som kostet 80 millioner kroner, mest for offentlige penger. Uten at det ble opprettet en eneste arbeidsplass. Hører dere der oppe I Mo-Irana, hvor det skal bygge batterifabrikk med 3500 arbeidsplasser? Ja, det mye å lære av historien, ok? Men ikke bare det. Rød Larsen solgte aksjer. Et resultat av en tilbakedatert opsjonsavtale for 600 000 kroner rett før konkursen. Hvordan klarte han å slippe unna? Hvorfor skattet han ikke av beløpet? Fordi han var en del av losjen, en del av det norske adelskapet. Og da blir man tilgitt mye. Så... Fredsprisbråket oppstod da pressen av 2000 oppdaget at Rød Larslands kone Mona Juul hadde mottatt pris på 100 000 dollar fra israelske Peres fredssenter uten å oppgi det til UD. Klart brutt på regelverket. Og så har vi... Du vet, det en politiker nå som har blitt sånn, litt sånn, kanskje tiltalt av Økokrim for å drive, hva skal ikke nevne navn, blir tiltalt for å drive med litt grann sånn aksjejoks, men først så møter vi Kongsberg-gruppen, og så tar vi kjøper noen aksjer, og så møter vi Kongsberg-gruppen igjen, men det var ikke meningen altså. Og grunnen til at sånne ting skjer, mine damer og herrer, det fordi alle gjør det. Alle gjør det. Vet du hva? Den der boligsaken på Stortinget, det der med stortingsboliger og sånt nå, med pendleboliger, grunnen til at man kommer inn på Stortinget og plutselig blir tatt for juks med Stortinget, det jo ikke fordi at man oppdager en sånn mulighet, man ung stortingspolitiker og ny der, og så oppdager man en sånn mulighet. Det fordi man får råd om det fra andre, fordi alle gjør det. Her en måte å tjene masse penger på denne. Dette her driver alle menn, skjønner du, så dette fikser seg, ikke sant? Den norske måten. Alle driver med dette, dette går bra. Men det betyr jo ikke at det greit. Og den manglende evnen til å, hva skal vi si, ha integritet I stedet for å være på jakt etter penger, det godt å bli tatt tak I, men dessverre ikke alltid. I 2019 nektet Rød Larsen å dokumentere hvorfor han og hans kone hadde fått kjøpe luksuriøs leilighet på 335 kvadratmeter på Frogner, I et bygg kjent som Sverreslottet til flere millioner under markedspris. Han ville heller ikke legge fram dokumentasjon for kjøpet I et landsted I Oslofjorden, eller investeringen overdådelig villa på den greste øya Paxos. Fordi alle gjør det. Men dette litt grann som å sitte på eksamen, mine damer og herrer. Det lov å jukse, men det ikke lov å bli tatt. Og jeg tror at dette var jo på 80, 90 og 2000-tallet og 2019. Og jeg tror bare denne utnyttelsen av norsk tillit, den blir bare større og større og mer alvorlig. Så kommer det masse gode setninger her. Altså. Fred ikke bare en innbilt ambisjon. Fred I Norge. Fredsarbeid. Det ikke bare en innbilt ambisjon. Det en erogen zone for norske politikere. Å, det så godt sagt.
Det så godt sagt. Åh, fredsarbeid. Ja, men den lilleputtstaten Norge, en liten sånn hamburger på størrelse med en europeisk by. Vi skal liksom være verdensstjerner på fred. Hvorfor det? Hvorfor det? Si hvem. Har du behov for det? Jeg har ikke noe behov for det. Har folk som bor på, i Kristiansund behov for det? Har folk som bor i Nord-Norge behov for det? Alta? Altaværingen? Har dere behov for at vi er fredsnasjoner i hele verden? Nei. Okay. Har folk som bor på Bleik på Andøya? Har dere behov for å bli en fredsnasjon i verden? Nei, har jo ikke det. Hvem det som har behov for det? Jo, det igjen den politiske eliten som har behov for det. Og hva bruker de for å få til det? Dine skattepenger! I stedet for å prioritere for eksempel en fødeavdeling oppe i Nord-Norge, som det begynner å bli lite av. Eller prioritere kanskje å premiere folk som får barn og nye skattebetalere. Ja. Nordmenn har vært pådrivere i utformingen av FNs retningslinjer for næringsliv og menneskerettigheter, og få dem på agendaen. Den nasjonale fredsmytologien så rotfestet at den godt tåler at komikere paroderer og ironiserer om den. Fordi en... Og her Terje Tvedt også skrevet en bok som veldig viktig, som vi også kanskje kan anmelde, nemlig det internasjonale gjennombruddet. Om hvordan Norge gikk fra å bli en liten sånn der potetland med industri og passe sine egne saker, til å plutselig få ambisjoner om å bli verdensstjerner. Ikke fordi folket hadde lyst til det, men fordi de som styrte Norge, syntes ikke Norge var stort nok. Ja, det synes jeg en ganske patetisk måte å styre et land på. Altså, hvis ikke Norge stort nok for deg, hvorfor kan du ikke reise et annet sted? Kan du ikke styre et annet sted? Det ville nå jeg gjort. Med all respekt på side 151, all respekt for mytologi som kombinerer fred med friluftsliv, vi bruker og sløser Norge bort veldig mye penger på fredsarbeid. De ellers velmenende prosjektene en garanti for tilnærmet ubegrenset tilgang på offentlige midler. Spørsmålet i hvilken grad vi kan snakke om en særegen norsk form for politisk korrupsjon. Kan vi det hele tatt bruke konseptet korrupsjon i konvensjonell forstand? Altså en betegnelse på bestikkelser, hvitvasking av pengebidrageri og noe som står over loven? Dette et veldig interessant avsnitt. Fordi, med all respekt for en mytologi som kombinerer fred med friluftsliv, sløser Norge veldig mye penger på ikke bare fredsarbeid, men også klimaarbeid. Og det er også velmenende prosjekter som gir en nærmest ubegrenset tilgang på offentlige midler for private aktører. Men det står ikke her. Det har de ikke tatt med denne boken. Som igjen, de klarer ikke helt å connecte dots til samtiden vår og hva som foregår innover i fremtiden, og det en svakhet. Som analytiker og politisk analytiker og forfatter, så synes jeg det en svakhet ved denne boken. Den redd for å ta i det som viktig i nå, i for stor grad. Og det tuftet på nepotisme, kameraderi, som alltid spiller en viktig rolle i et lite land, ja. Og så jeg på side 152. Det nesten ingen i det norske pantheonet som er habil. Det en informant som til forfatteren her. Sånn. Det nesten ingen i det norske pantheonet som er habil. Og for dem som holder til i kosefjøs, så finnes det alltid en venn, eller en venn av en venn, så kommer den til utsetning 11. time og sørger for at ting ordner seg og forsvinner. Det også en av tipserne i denne boka snakket om. Og det så sant i Norge, og det sånn den norske korrupsjonen egentlig slår gjennom, fordi alle gjør det, vi hjelper hverandre, jeg klør din rygg, så klør du min rygg. Det ikke den vanlige formen for korrupsjon i Norge, men ja, jeg mener fortsatt at Norge kanskje et av de mest korrupte land i verden. Og beviset for det jo igjen den enorme motstanden, den totalitære motstanden mot å snakke sant om for eksempel innvandring, mot å snakke sant om covid, mot å snakke sant om miljøsaker og ikke minst om klimasaken. Altså, det er ikke noe reell debatt. Det blir bare en overkjøring. Og de som uenige, de må ties.
Side 177. Vi mener det finnes en siste grunn til det halvsovende norske forholdet til trusler fra omverdenen. Noe den kollektive norske bevisstheten ikke kan eller vil snakke høyt om. Vi kan kalle det et fantasiunderskudd. En manglende forestillingsevne overfor det Hanna Arendt kalte radikal ondskap. Du vet, dette så rart med Norge og det offentlige Norge. Alle som jobber i det offentlige Norge, de elsker katastrofefilmer, og de elsker Harry Potter, og de elsker Ringenes Herre, og de elsker filmer som handler om radikal ondskap. Pur, ren ondskap, og de godes kamp mot det onde. Men de tror ikke det eksisterer i virkeligheten. Ikke, nei, det ikke sånn på ordentlig. Det er bare eventyrene det sånn. Sånn det jo ikke, for i virkeligheten så fantes IS. Ja. Hitler fantes, Mao fantes, Stalin fantes, og de tre var like jævlig alle sammen. Hugo Chavez finnes, altså Vladimir Putin, jeg vet ikke om han direkte ond, om han bare kynisk, men det finnes ikke tvil om at det finnes overgrep og kriminalitet som fullstendig hinsides menneskelige følelser. Det uforenlig med menneskelig empati. Så ja, pur ondskap finnes, men igjen, sett fra Norges, altså fra det offentlige Norges synspunkt, så får du alltid alle sjanser. Det nesten ingen i Norge som blir satt i fengsel på livstid, selv om de utgjør en fare for mennesker til evig tid. Kanskje for utenom Behring Breivik. Han slipper aldri ut, uansett. Men det finnes selvfølgelig kriminelle som ekstremt farlige, som soner straffa sin, de kommer ut, og så blir de tatt igjen. Og så gjør de det igjen. Og det gir en handlingslammelse, og det skyldes jo igjen denne norske tillitspatologien. Ikke bare tillit til andre mennesker, men også en tillit til at det norske systemet og den norske tenkemåten og den blåøyde måten å være på, altså tillit til seg selv. Dette virkelighetsbildet man selv sitter med, det riktig å ha tillit til meg selv og mitt virkelighetsbilde. Og det jo derfor det så veldig vanskelig å slå igjennom på mennesker som helt overbevist om at nå det klimakrise, og vi kommer til å dø alle sammen i 2030. Fordi de har tillit til de som sier det, og de har tillit til sin egen dømmekraft, og sier at ja, men det klimakrise, og den kan løses bare vi betaler nok penger til vindkraftindustrien. Så løser det seg. Og det absurd. Men du når ikke gjennom til dem igjen, fordi denne tillitspatologien i Norge, den gjelder ikke bare mellom mennesker, men den gjelder også til internt i mennesket selv, egen syke. Så nærmer vi oss slutten. Og det egentlig litt pussig, men altså det jeg fant mest interessant i denne boken, fordi jeg hadde hørt om Equinor-skandalen og Terje Rød Larsen og alt det der. Jeg har hørt om før i og for seg. Det er jo gammel historie. Jeg har alltid vært interessert i politikk. Så. Men i epiologen så begynner det å skje ting. Og da skal jeg sitere litt grann her fra side 189. Vi lever i age of distrust, erklærte Roger Cohen i en lederartikkel i New York Times i 2016. Age of distrust. Eksperter og politikere blir i økende grad sett på som sjamaner og bedragere som forfører folk til å tjene egne formål. Vanlige borgere regner med at systemet rigget, at eliter ikke arbeider for fellesskapets beste, men heller for pengene. Og grunnen til det at folk observerer det. Ikke hør på hva de sier, se på hva de gjør. Det rigget. Fordi resultatene viser det. Siden mesteparten av menneskelig aktivitet blitt globalisert, har korrupsjonen også blitt globalisert. I en slik grad at den har økt global ulikhet, skapt ekstremistiske grupper og forvandret demokratier til autokratiske regimer som tilraner seg rikdom fra sine undersåtter. Klimaavgifter, hørt om det noen gang? Det å tilrane seg bompenger, det å tilrane seg rikdom fra sine undersåtter. Angivelig for at det skal gå til noe godt, men det gjør ikke det. Det gjør bare hverdagen din mye, mye vanskeligere, dyrere og tyngre.
De fratar deg nattesøvn. Og alt dette her, det foregår i Norge i dag. De gjør det. Og så sier de at dette her er et... Ifølge Cohen ser et økende antall av verdens innbyggere på politikk og det offentlige livet som en skamplett. Deres tillit mates og stadig øker i hauger av bevis. Og det er jo derfor Støre vil ha en tillitsreform. Fordi han føler at folk har ikke tillit til han. Og det er jo ikke rart, for han er verdens mest elendige leder. Han eier ikke et fiber av lederevner og har ingen interesse av Norge overhovedet. Men det hadde jo ikke Gro Harlem Brundtland heller. Hun var jo også internasjonal. Alle ledere i Arbeiderpartiet etter henne har ikke vært interessert i Norge i det hele tatt. De er interessert i det internasjonale gjennombruddet. Det internasjonale. Og det skumle med dette er at når boken her sier at det internasjonal korrupsjon følger med på internasjonaliseringen, er Økokrim forberedt på det? Nei. Driver Økokrim og ser på den internasjonale vindkraftbransjen eller solkraftbransjen eller DAB-selgerne for å se om det foregår noe snusk eller noe, hva skal vi si, uheldig samarbeid mellom politikere og selgere av og profitører? Nei. Ikke rigget for det i det hele tatt. Man bygger opp et klimadepartement, men man bygger ikke opp et antikorrupsjonsdepartement. Det gjør man ikke. Selv om når man internasjonaliserer, så er det åpenbart at korrupsjon følger med på lasset. Åpenbart. Det er import av... Og der er ikke denne boken tøff nok. Den burde vært mye tøffere og sagt det rett ut. Men det ville kanskje vært ufint. Ifølge Edelmanns tillitsbarometer i 2022, jeg visste ikke engang at jeg fant den. Men det finnes altså noe som heter Edelmanns... Bare åpne til lastebil, altså. Det finnes altså noe som heter Edelmanns tillitsbarometer fra 2022, og det er så mange bevis på at allestedsnorm er en forrottelse og overvåking at 64% av respondentene i land som USA, Brasil og Italia hevder at det er umulig å føre konstruktive debatter om saker borgerne er uenige om. Umulig å føre konstruktive debatter om saker borgerne er uenige om. Tygg på den. Umulig å føre debatter om saker borgerne er uenige om. Noe som har en skadelig effekt på demokratiets normale funksjon. Og hva gjør Stortinget, media, NRK-pressen med det? Inviterer dem til åpen debatt om klima? Nei. Gjør ikke det. Det er bare ensidighet. Og det er klart at det forringer hele tilliten. Det er klart det gjør det. Politikerne blir klovner, skurker, korrupte. Og tilliten forvitrer. Og det er veldig synd, fordi vi hadde et veldig bra land. Og Sverige er jo enda mer kjørt på grunn av innvandringen sin. Der får du heller ikke holde noen konstruktiv debatt om innvandringen i Sverige. Og selvfølgelig det voldshelvete som nå utvikler seg der. Ja, det er det for dere som følger NRK. Dere har jo ikke hørt om dette. Dere som leser Aftenposten og liksom følger NRK. Dere har jo ikke hørt om problemene i Sverige. Dere har hørt liksom at det er litt her og der, men... Nope. Dere er helt oblivious til det som egentlig foregår. Og dette ser vi da i Arendalsuka. La oss ta et eksempel. Arendalsuka. Hvor mange klimakritiske foredrag er det der? Null. Hvor mange blir invitert til debatter der sånn for å få balanse i debatten? Null. De vil ikke ha noen balanse. De vil ha hegemoni. Fordi det er måten man tjener penger på. Og så kommer det... Det kommer en setning som var litt uheldig på side 190. Norge ser ut å ha unngått den giftige smitten fra mistroens til tidsalder. Nei, de har ikke det. Det er bare det at nordmenn er tillitsfulle av natur. Forsiktige, men tillitsfulle. Og den tillitskapitalen vi har i Norge, den var veldig, veldig høy. Og det er klart at når du tapper den, så er det fortsatt mye igjen. Det er som et vannreservoir. Vi hadde veldig høy tillitskapital, kanskje den høyeste i verden for utenom Sverige, som også tappes ned veldig fort. Og den tillitskapitalen, den driver man å snylte på. Støre
Erna Solberg, vindkraftindustrien, solkraftindustrien, DAB-selgerne, alle sammen, og horder av såkalte lykkejegere fra andre land, de snylter på norsk tillitskapital. Fordi vi tilgir, og fordi vi tror alt går bra. Og det er veldig synd, fordi dette er råteprosess i samfunnet vårt, som er veldig, veldig alvorlig. Fordi når man først mister tillit, hvordan i helvete bygger du den opp igjen? Støre snakker om tillitsreform. Ja, hvordan da? Abrakadabra, simsalabim, nå har du tillit, liksom. There's no way. Så nei, vi har ikke unngått denne giftige smitten i det hele tatt. Tillit smører det norske demokratiets hjul, den fremmer sosialt samarbeid, temmer korrupsjon og legger til rette for offentlige og siviliserte debatter om rikets tilstand og opprørte dialog mellom sivilsamfunn og politiske. Ja, den gjorde det, men igjen, det var da, dette er nå, og så var det fremtiden nå. I stedet for å spørre om det finnes tegn på en tillitskrise i norske samfunnet, har vi stilt et annet spørsmål. Hva om det er for mye tillit i kongeriket Norge? Hva om de norske borgerne har oversett at deres politikere, statsapparat og næringslivsledere ikke har vært tilliten verdig? Og hva om de norske institusjonene vel vite om samfunnstilliten som er nesten Pavlovsk kunstredaksjon har drevet med grumsete handlinger som ikke alltid tjener det norske demokratiet? Well, that's exactly what is going on. Det er nettopp det som skjer. Det gjør det. Fordi vi har hatt for mye tillit. Vi har ikke hatt for mye tillit til kongeriket Norge. Vi har passe med tillit. Det er bare det at den tillitskapitalen, den driver noe undermineres, og man snylter på det som det var et kreditkort i Las Vegas. And that's the problem. Og det klarer ikke disse. Og helt, de kommer ikke helt fram til mål. Flinke, men ikke flinke nok. Men en god bok. Så norsk overtillit, så har de tatt fram altså mange ting om norsk overtillit, men ja. Og så har de et sitat av Al Capone som jeg likte i 194. Jeg har noen yndlingssitater, blant annet fra Olav Thon. Det er et av yndlingssitatene mine. Penger er ikke alt, hvis man har dem. Men her er et av Al Capone. Jeg er overrasket over at så mange mennesker vender seg til kriminalitet, når det er så mange lovlige måter å være uærlig på. Og jeg tror Vestre og Åsland og Haga og Støre og jeg tror rett og slett de har gått på Al Capones universitet, ja. Tror det. Har jeg noe tillit til disse politikerne? Nei, ingen. Jeg har ingen tillit til Erna Solberg og ingen tillit til Jonas Gahr Støre. Og grunnen til det, det er ikke meg, det er dem. Det er de som har skylda for det. De har skapt det selv. Og de får alt de fortjener av kritikk fra meg i hvert fall. Pussy nok systemet fortsatt 20-30% på dem. Det er et tillitsteater. Så. Jeg tror vi skal slutte der. Lang litteraturliste. Så det var en gjennomgang. Det var en bokanmeldelse nesten av Nina Vitosek og Eva Solis Det blåøyde rike. Norges tillitspatologi. Lån på biblioteket. Absolutt leseverdig. Mye å lære av historien. Det er det. Ikke så mye, ikke godt nok helt på samtiden. Og for lite snakk om fremtiden og hvor det bærer. Og politikk handler jo ikke om nå. Det handler om hvor det bærer. Hvor er vi på vei hen? Og det burde bekymre alle sammen. For alle skjønner at Melkeøya og klimamålene og alt sammen, det kommer til å gå ordentlig gærent, og det kommer til å koste hele oljefondet. Så, det var en bokanmeldelse fra meg, og så vil jeg selvfølgelig, hvis du løper til bokhandelen for å kjøpe denne, så vil jeg også anbefale selvfølgelig Klima-antiklimaks av Kent Andersen hos bokhandelen. I punch-drunk forundring står nordmenn og ser tyske kapitalkrefter sprenge seg vei i vernet natur for å sette opp gigantiske vindturbiner i landet som allerede har fornybar kraftforsyning og et kraftoverskudd. Vi har ikke noe valg, sier klimafokuserte politikere. Men er det sant? Dette er ikke en bok om klimasaken. Så igjen, folk sier, du er ikke klimaforsker. Nei, jeg er gravende journalist og forfatter. Og denne boken er skrevet ut fra et sosiologisk og psykologisk synspunkt. Den påviser
at klimasaken handler ikke om fakta. Den handler om menneskelig atferdspsykologi. Og der jeg ekspert når det kommer til politisk propaganda. Og så, selvfølgelig, det en annen bok av meg. Et varslet energisjokk, som handler om den grønne pengemølla. Fordi de kom ikke overraskende i strømkuppet, altså. Nei, de kom ikke overraskende i hele tatt. Det ble faktisk planlagt i Berlin i 1930. Og allerede i 1990 så var man på vei mot dette kaoset. Så, hvis du likte denne bokanmeldelsen, og du likte, en liten koseprat her utenfor Litteraturhuset i Oslo, så håper jeg at du deler. Etter hvert kommer denne filmen på YouTube. Gå inn og bli abonnement der. Jeg trenger 1000 abonnenter så fort som mulig. Det hadde vært veldig koselig. Det et mål. Og hvis du har en penge til overs, så kan du gi en stakkars forfatter en vips på 736-749. Krone? 5 kroner? Million? Jeg venter stadig på oljenæringen. Altså, jeg blir jo beskyldt for at jeg jobber for oljenæringen og jobber for oljebransjen. Sånn, jeg gjør ikke det, vet du. Jeg venter stadig på å få tusenlapper plassert nede i postkassa mi, men nei, ingen penger fra oljen. Så hvis du har en 100-lapp, 150-lapp, vipse. Sånn inngangspenger til podcasten min. Det koselig. 763-749. Setter veldig pris på alle bidrag. Setter veldig pris på at dere deler. Setter pris på at dere løper i bokhandelen og kjøper bøkene mine. Jeg har skrevet 6 bøker, så det litt å velge. Til og med romaner. Til og med krimroman, ja da. Da sier jeg takk for i dag her fra Oslo. Og så håper jeg alle sammen har en riktig fin kveld. Og så er jeg snart tilbake igjen. Ha det bra.